Det så mange prosesser, aktører og meninger som skal funke sammen. Det kan være lett å miste bildet av helheten. Jeg skal ta en liten byvandring, sånn at vi alle bedre kan forstå hva som skjer her. Jeg her for å få svar på alt jeg lurer på, og jeg tipper at jeg og du lurer på cirka det samme. Hvordan skal det bli å bo, leve og oppleve Ålesund om noen år? Kommune, fylkeskommune, veivesen, bypakke, sørsida. Alle jobber for Ålesund. Men hvordan henger det sammen egentlig? Hei Petter! Hei, hei. Hva det som skal skje her egentlig? I dag jo dette her en sliten vei og en sliten kai. Men snart det hjemmet til nesten 400 personer med 200 leiligheter. Det skal være havnepromenade med restauranter og folkeliv for alle som bor og bruker og besøker den flotte byen vår. Og også en del kontorplasser. Men hvorfor vil du bygge så mye egentlig? Ålesund trenger at det bor flere fastboende i sentrum. Vi trenger det for å ha bruk etter arbeidstid, i arbeidstid. Dette prosjektet her blir egentlig det første prosjektet på sørsida der det kommer store boliger. Men det får vi ikke til uten hjelp fra andre. Nå har jeg fått høre at det skal være så mye boliger her. Men her jo sjø. Her det sjø i dag. Ja. Det helt sant. Men vi driver og sprenger en tunnel litt lenger inne her. Og har masse stein til overs, som vi ønsker å bruke her til byutvikling. Så dere skal fylle sjøen med gjenbrukt stein fra Lerstadtunnelen? Ja. Så må denne 60 år gamle kaikonstruksjonen, som det vi kjører på i dag, den må rives. Og vi må bygge en ny gate. Og da kan vi bruke denne fyllingen til omkjøring. Mens det skjer, vi flytter trafikken tilbake til en ny gate med breie fortau og fin sykkelvei helt inn til Voldsnesberga. Og så blir arealet ledig til videre byutvikling av boliger. Før vi legger asfalten eller glasuren, så det gjort masse arbeid under bakken. Men det kan du få høre mer av lenger opp i gata. Halla, hvordan går det? Hva det som skjer her egentlig? Jo, her holder vi på å bygge et nytt kollektivknutepunkt midt i hjertet av Ålesund for å få folket inn i byen. For å få folket inn i byen, ja. Men hvordan skal du gjøre det? Eller? Nei, det vi skal gjøre her å bygge breie, fine fortau. Plantekasser med grønne trær. Vi skal ha på nytt brosteindekke og gjøre hele plassen her mye mer attraktiv. Det høres jo veldig fint ut, men det tar lang tid. Ikke det bare litt asfalt og så ferdig? Jo, det det vi ser på toppen. Men under glasuren på kakka så det veldig mye snacks i bunnen her. Du kan se høyspentkablene som kommer her. Og det et virvar av lavspentkabler og telekabler og fiberkabler som også skal forsyne den nye bydelen på sørsida. Hvorfor det egentlig knutepunktet skal havne akkurat her? Nei, det for å frigjøre areal for videre utvikling av sørsida, og for å få folket inn i byen. Nå vi på en av de områdene som kommer til å ha største endringer på sørsida. Ok. Så når Erland og fylkeskommunen ferdig med å bygge knutepunktet litt bort til gata her, så vil da disse rutebussene flyttes bort dit. Og vi får frigjort masse areal midt i byen. I tillegg så vil parkeringsplassene flyttes under bakken. Over bakken kommer det bygg med boliger og butikker og restauranter som gjør at vi kan fortsette å utvikle byen vår med flere fastboende og mer aktivitet. Men det mye som skal skje under bakken her også? Ja, på samme måte som på knutepunktet så skal det legge kabler langs Keiser Wilhelms gate helt bort til den nye broa over Brosundet, som ikke bare skal frakte trafikk, men også masse kabler og ledninger som fjernvarme, vann og avløp og fiber. Men det kan Ole Kristian fortelle dere mer om. Ja, her skal vi bygge en ny gate som tilførsel til det som skal bli sørsideplanen og videre utbygging her. Det blir breie fortau og sykkelfelt i begge retninger, og så blir det eget felt for bussen. Men det blir ikke gjennomkjøring for bil her. Og da komme oss over Brosundet, som vi kommer ned til nå. Så må vi da nødvendigvis ha en bru for å komme over. Og den har vi planlagt å gå rett ut her. Og den blir så lav som mulig, men i praksis samme høyde som Hellebroa som vi ser der borte. Det planlagt å bygge gangbaner, så under Hellebroa, sånn at man kan slippe å krysse trafikken hvis man ved Brosundet i dag, så kan man fortsette den helt ned her til Kulturhavna. Hva det som skal være her, og hva egentlig Kulturhavna? Nei, nå så det jo snart en skatepark i det oransje bygget her, og så har vi fått en grønn øy og badstue, og etter hvert noen mikrohus. Spennende. Men det det som skal være her? Det det Kulturhavna Det jo det akkurat nå, men det jo ikke det det skal bli. Vi skal jo
bygge kulturhavna som en magnet for Ålesund sentrum, som skal være med på å øke attraktivitet til området. Men hvordan henger kulturhavna sammen med resten av utviklingen i byen? Kulturhavna skal jo være en satsing med teater, ny videregående skole, kulturskole og private kulturfunksjoner, som for eksempel en scene. Det skal da danne hjertet av sørsida på mange måter. Det her det skjer da. Ja, det blir egentlig her det skjer. Så det er jo en kjempeviktig del av dette her, at vi klarer å knytte det inn mot alt det som allerede finnes. Det skal være en helhet i det da. En hel by. Hei, Bjørgen. Hei! Du, det er jo litt innviklet å forstå alt dette her. Ja, det er innviklet. Men her er veldig mange aktører som jobber etter en felles plan, Sørsideplanen. Og det gjør jo at alle sammen drar i samme retning, og det er jo det som skal til for å få dette her til å skje. Det er kult å se alle endringene som skal skje i byen vår. Ja, ikke det vel? Her kommer masse flotte kaipromenader, her kommer mange nye byrom, her skal komme mange nye boliger, og her er en helhetlig byutviklingsplan som vi nå skal begynne å sette ut i livet. Ålesund har jo ikke vært gjennom så store endringer på veldig mange år. Er det mulig å få til, egentlig? Ja, det er mulig å få til. Med godt samarbeid mellom alle parter, så tenker jeg at dette her er absolutt oppnåelig. Men det vil kreve en del av oss. Blant annet så vil det kreve at vi er modige og tør å ta beslutninger. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Det er jeg jo. Omvisningen er over. Jeg har blitt litt klokere på hvordan den nye byen vår kommer til å se ut. Jeg håper du har blitt det samme. Det er mange aktører, mange komplekse prosesser, men jeg tror det blir bra til slutt.